Jeg kaller Kalkstein. Velkommen hit til meg i Svartskauen på Bølehøyda i Skien. Det begynner å bli ganske lenge siden jeg var ung. Jeg ble dannet i den geologiske perioden Silur. Da lå Norge sør for ekvator, og det var et grunt hav over geoparken. I havet var det korallrev hvor det levde planter og dyr som la fra seg kalkskall. Etter hvert ble laget med kalk og andre avsetninger så tjukke at kalken ble til en kalkstein. Du kan fortsatt finne kalkdyra i meg hvis du ser nøye etter. Har du lyst til å se på fossilene mine? Nesa mi er en brachiopod. Den ligner på noen av skjella du finner langs kysten. Under haka har jeg en liten sjølilje, men du må ikke la deg lure av navnet. Sjøliljer var ikke planter, men dyr. Jeg må vise dere rumpa mi også. Her har jeg en fin bikakekorall. Og langs siden mi, der ser du hvordan korallen var bygd opp da det var liv i den. Dere mennesker har brukt oss kalksteiner til mye rart. I middelalderen bygde de en kryptkirke på Kapittelberget av oss. I nyere bygninger, som i Øvregate i Skien, finner du kalkstein som grunnmur. Vi er fine å bygge med. På Norsheim i Brevik lager dere til og med sement av oss. Hvis du kjører gjennom Bamble, Porsgrunn og Skien, ser du familien min mange steder. Vi kalksteiner og de andre lagdelte bergartene har blitt stående igjen som bratte fjellvegger. I Grendan kaller de det flauer. Det har jeg aldri skjønt meg på. Det er da ikke flaut å være kalkstein! Den blå streken i logoen til Gean og Vegika er meg og de andre lagdelte bergartene fra Kambrosilur. Vi har lagt oss oppå det rosa grunnfjellet, som er det aller eldste i geoparken. Neste gang du går forbi en kalkstein på stien, så håper jeg du stopper opp og ser litt nøyere på meg. Er du heldig, finner du kanskje et fint fossil.